Hi, hi. You? Are you from Brazil for V2? Yeah. Hva betyr V2? Hva er det vi er dere? Det er for fritir. Fritir. Har du fritir? Jo, men er det som maskin som... Det er ganske maskiner, sånn at du holder maskinen mye lengre, så du slipper å bytte de ut. Okay. Sparer mye penger på det. Så dere leier ut da? Nei, vi selger. Selger? Ja. Du kunne for så vidt kjøpt denne her i denne her. Det er ikke bare en, det er ikke mye. Bruker du mye fritid? Ja. Kollegaen min, han kan litt. Jeg kan, du fortelle om Brodo? Ja. Skal jeg fortelle deg om produktet? Ja. Du bruker det til å rense frityrolje, så du kan bruke olja opp til dobbelt så lenge. Sånn at du slipper å bytte så ofte. Da kan du spare penger. Vi to, det er selger. Ja. Ikke leie. Selger. Selger. Ok. Jeg vil bare presentere deres bruk på... Du kan prøve å se vei. Oi! Er det olje som dere... Det er vann her nå. Er det vann? Det er bare fordi det er demo, men det er... Så setter den i frityren sånn. Åh, det er sånn. Đây là những cái máy mà nó chiên khoai tây các bạn, chiên khoai tây thịt gà. Ít cái bà đây phải chiên cho vô thép mình cho xì lên một chút. Xì lên ấy? Xì lên. Xì lên. Xì lên. Xì lên. Xì lên. Xì lên nhá. Ja, ja, ja. Ja. Ít cái bà đây vô thép. Ja, det er kylling og fisk og grønnsaker. Fisk og grønnsaker, ja. Ok, takk. Ja. Er du solgt? Kjøper? Vil du ha denne? Du kan få spesialpris i dag. Presentere for noen som er interessert. Ja. Her har jo du... For eksempel, hvor mye koster? Den for eksempel, er det forskjellige størrelser? Jeg må se på prisen. Ja. Begynner å bli trøtt. Går det dere? Hvilke lekker jeg på YouTube? Det er på YouTube, ja. Går vi rett på YouTube? Ja, YouTube etterpå. Ok. Ja, ok. Jeg gleder deg. En lille maskin med tester og filter, 20.245. Medium, 28.291. Den store er 34.125. Og den ekstra store, det er 56.494. Ok, takk. Du kan få den. Ja, tusen takk. Các bạn xem đây cái giá của nó là cái giá của nó là từ, từ 2.000 cho tới 2.800 cho tới 3.000 đô la. Có cái sọc, có cái 5.000 rưỡi đô la luôn các bạn. Ok. Ok, tôi xin thắc. Thắc qua đó. Dạ. Ok, V2 Oil Filter System. Yeah. Wow, made in Germany. Wow, very quality. Next generation. Spa up to 20%. Yeah. What a mean? Yeah. Look at shape. Yeah. Yeah. Okay. Torben. Yeah. Hi. Just can like a bonnet or so no one some are interested can contact. Yeah.